I denne videoen skal vi gå gjennom omkrets av sirkel. Når du skal regne omkrets av sirkel, så er det to måter du kan gjøre dette på. Nemlig ved å bruke formelen omkrets er lik 2 ganger pi ganger radius. Pi er jo da 3,14, og radius er avstanden fra sirkelbuen og inn til sentrum av sirkelen. Du kan også bruke formelen omkrets er lik pi ganger diameter. Som dere kan se, er diameter da avstanden som går fra den ene siden av sirkelbuen og gjennom sentrum og til andre siden av sirkelbuen. Vi kommer til å da gå gjennom bruken av begge disse to, for at du skal kunne vite hvordan du skal bruke det. Vi kan se at sirkelens radius, markert med R, er 2 cm, og at diameteren til sirkelen er dobbelt så lang, markert med D, som er lik 4 cm. Hvis vi bruker formelen omkrets er lik pi ganger diameter, så fyller vi inn da tallene vi har fått oppgitt. Vi vet at pi er 3,14, og at diameteren til sirkelen er 4 cm, og fører dette da inn. Regner vi dette ut, får vi at omkretsen av sirkelen er 12,56 cm. Bruker vi den andre måten, nemlig da omkrets er lik 2 ganger pi ganger r, hvor r står for radius, setter vi da inn disse verdiene, nemlig at to tallet fortsatt er der, ganger 3,14 som er pi, ganger 2 cm som er radiusen til sirkelen. Regner vi dette ut, får vi akkurat det samme svaret. Dette er to måter som du kan regne ut omkretsen av sirkel på. Oppgaven til deg nå er å lage en sirkel med diameter lik 6 cm. Regn så ut omkretsen av denne sirkelen. Lag så din egen sirkel, stor eller liten, og regn ut omkretsen av sirkelen din. Deretter finn noe formet som en sirkel hjemme. Skriv hva du fant. Deretter hvor lang diameter har den? Hvor lang er radiusen? Og hva er omkretsen til denne sirkelen? Synes du det er vanskelig å finne en gjenstand hjemme? Et tips jeg kan gi deg. Et glass har ofte en rund form. En tallerken har ofte en rund form. En kjele har ofte en rund form. Men kanskje du også finner noe annet. Lykke til med løsning av oppgaven.